Nei, god kveld, folkens. Vi kan sitte og stirre i dag med. Ja, du skjønner, jeg må rydde fram til vår og varmere vær, for påska er nå over. Men, altså, før ei rot. Det er her i barnteve. Det er så mye at det... Nei, og nei, og nei, og nei. Før det barnteve trenger, er rapp og rim. Jo, jara, jara, hei, hopp. Fra rot og skrot så blir det artig, for postmann Petter er skikkelig fartig. Nå de kan få seg sine klær, og i Greendale er det torden vær. Ja! Postmann Pett, postmann Pett, med sin svarte og hvite kant. Altid tidlig ute, på sin postmannsrute, har han all posten med seg i sin bil. Postmann Pett, med sin svarte og hvite katt. Pett skal køre bil, han, det er med et smil, han drar av sted i sin bil med dagens post. Alle mennesker kjenner bilen hans. Små og store smiler når han vinker til dem. Noen lyder kjenner de godt, såsom bank, ring. Han har brev til deg. Postmann Pett, med sin svarte og hvite katt. Altid tidlig ute, på sin postmannsrute, har han all posten med seg i sin bil. Har han all posten med seg i sin bil. Har han all posten med seg i sin bil. Tordenværet. Merkelig vær ute i dag, fru Goggins. Jeg tror det brygger opp til tordenvær. Å, kjære, jeg håper da ikke det. Jeg må gå tur med lille Stråle, vet du. Hei, hei, Stråle. Se, miss, Stråle har fått en ny leke. Og den må du ha med deg overalt, ikke sant, lille venn? Å, kjære. Det er jo bare litt torden, Stråle. Ikke noe å være redd for. Kom nå, miss, så kommer vi oss hjem før det begynner å regne. Se senere, fru Goggins. Og ikke tenk på uværet. Det gir seg nok snart. Å, kjære. Hjelp, og hjelp meg! Babyen min er blitt borte! Det høres ut som en jobb for kaptein Sapp! Å, Sippjenta! Hva er det dere holder på med? Vi leker superhelter! Og hjelper mennesker som er i nød! Vi er de modigste superheltene i hele verden! Vel, hvis dere ikke går inn nå, så blir dere de våteste superheltene i hele verden. For nå blir det tordenvær. Fint! Tordenvær er helt topp! Ikke sant, Julian? Åh, kom så, Stråle. Hvis vi er raske, rekker vi nok hjem igjen før regnet kommer. Åh, ja! Vi må jo ta med den fine leken din, det er sant. Hvor er den, tro? Du hadde den jo her nå nettopp. Hva har du der, miss? Miss, nå har du vært slem. Det er Stråles nye leke.
Uff da, jeg kan ikke gå tilbake med den nå. Her kommer uværet. Kom an! Å, kjære. Så, Stråle, husk hva Pat sa nå. Litt torden er ingenting å være redd for. Du store! Stråle, kom tilbake! Stråle! Ja, Danisha, det er klart Mira kan bli hos oss til tordenvær er over. Ha det bra. Oi! Se som det regner, Julian. Julian? Fru Clifton, hvor er Julian? Stråle! Julian? Stråle! Julian? Stråle! Er du dårlig, Julia? Du skjønner, Julia. Tordenvær kan høres farlig ut, men er det egentlig ikke. Det kommer av elektrisitet i lufta. Jeg vet det, pappa. Men jeg synes uansett at det er skummelt. Jeg blir aldri noen superhelt, mamma. Superhelter er ikke redd for noen ting, de. De er ordentlig modige. Det er ikke det å være modig betyr, Julian. Å være modig betyr å gjøre noe på tross av at du er redd. Hjelp! Hjelp meg, vær så snill, hjelp! Fru Goggins? Stråle bare sprang av gårde ved det første tordenskrallet, Sara. Vi skvatt som begge to. Ikke vær så bekymret, fru Goggins. Stråle er en smart liten hund. Hun har nok funnet seg ly for regn et sted. Akkurat som Miss. Og når uværet er over, så løper hun rett hjem. Jeg håper det. Slapp av, fru Goggins. Jeg skal finne henne. Pat. Tusen takk. Du er en sann helt, du. Kan jeg bli med deg, pappa? Julia? Er du sikker? Jeg trodde du var redd for tordenværet. Å være modig betyr å gjøre noe på tross av at du er redd. Ikke sant? Helt sant. All right, da. Kom igjen, kaptein Sapp. Vi skal nok finne valpen. Hvor skal vi først, pappa? Til Thomsen-gården. Stråle kan ha søkt ly i låven til Alf. Kjære! Ikke vær redd, fru Goggins. Stråle kan dukke opp her når som helst. Du er vel ikke redd for torden, miss? Mjau. Tordenvær gjør deg ikke noe, Julian. Ikke hvis du passer deg. Du må bare huske å holde deg unna åpne steder og ikke søke ly under trær. For de kan bli truffet av lynet. Kom nå. Nei, beklager, Pat. Stråle er ikke på loven min. Jeg har akkurat tatt inn dyra på grunn av regnet. Kan du ikke prøve Grindelgården? Fru Goggins går jo ofte på tur der, hun. Takk, Alf. Det gjør vi. 1001, 1002, 1003. Da er uværet 1 kilometer unna. Ja vel, ja. Men det er en ting jeg ikke skjønner helt. Hvorfor må vi telle med så store tall? Stråle! Stråle! Kom da, Stråle! Dessverre, Pat. Jeg har sett i fjøset, men fant den ikke. Du kan jo prøve ved jernbanebrua. Ha det!
Det var rart. Uff da. Er alt i orden, fru Clifton? Nå har strømmen gått, Mira. Det er nok på grunn av uværet. Så det blir ingen te på oss. Åh. Vet du hva? Jeg har en veldig god idé. Stråle! Uffa meg. Vi finner ikke stråle fra bilen. Se opp, pappa! Vi kan ikke kjøre videre, Julian. Da må vi gå ut og gå på beina. Sånn, ja. Åh, deilig. Da lager vi toast. Stråle! Stråle! Oh, vi er vel snart ved brua nå. Stråle! Åh, ja, det er henne. Kom nå. Tusen og seks. 1007. Åh, 1007. Og det betyr at uværet fjerner seg. Honning eller syltetøy, fru Goggins? Stråle! Stråle! Kom hit da! Stråle! Kom da! Hvor er du? Stråle! Det er henne! Men hvor er hun? Det var nydelig. Om bare stakkars Stråle var her. Åh, hva er dette? Det er Stråles bein. Åh. Stråle? Åh, her er hun. Så, rolig nå, Stråle. Nå er vi her. Hun var krøpet inn der for å holde seg tørr. Kom nå, Stråle. Kom nå ut, så skal vi få deg hjem igjen. Det går ikke, pappa. Hun vil ikke komme ut. Vi må ha noe spesielt. Som pipebenet hennes. Det har du rett til, Julian. Vi må gå tilbake og hente det. Men vi kan jo ikke gå opp fra henne sånn. En av oss må bli hos henne. Dessverre, Julian. Jeg kan ikke gå fra deg heller. Åh, der er Ted Glent. Herr Glent! Herr Glent! Heisan, hva gjør dere to ute i dette været? Herr Glent og jeg kan bli hos Stråle. Ikke sant, Herr Glent? Hæ? 1009, 1010. Ja, det var lengre enn sist. Det er uværet på vei bort herfra. Der er de. Pat! Men hvor er Julian? Har dere funnet Stråle? Julian er med Ted, og vi fant Stråle. Nå, hvor er den pipeleken? Så du skjønner, selv om tordenvær høres skummelt ut, så er det egentlig ikke det. Det kommer av elektrisitet i lufta. Jeg vet av det, Julian. Men jeg grøsser av det likevel. Det er ikke alle like modige som deg, vet du. Synes du virkelig at jeg er modig? Ja, visst. Hei, Julian. Hei, Ted. Se! Du har den! Ja, så... Stråle, kom nå. Ja, kom så. Sånn ja, Stråle. Du klarer det nok. Så kom nå. Kjempebra, Julian. Nå får vi Stråle hjem. Hei, alle sammen. Hallo. Og Pat, du fortjener all verdens takk, du. Nei, ikke jeg, fru Goggins. Det var Julian som fikk ideen til å bruke leken.
og Julian som holdt Stråle med selskap mens jeg var og hentet den. Da er du en helt, Julian. En ekte helt er du. Ikke bare en vanlig helt, fru Goggins. Julian gjorde noe veldig modig, selv om han var kjemperedd. Og det gjør han til en superhelt, det jo. Oi! Og du er min helt, Julian. Postmann, postmann Pat, hva har han i veska si? Hva kan det være? Brev fra det fjerne. Er det en pakke? Oh, ja visst, det er katten Miss. Postmann, postmann Pat, gjett hva han har i veska si. Nei, ja. Altså, før jeg rot og skrot og tullball, jeg vil heller se en helt ny tegnefilm. For det barn-TV trenger er rap og rim. Jo, gjøre, gjøre, hei, hopp, ja. For første gang skal vi nå se en helt ny film for store og små. Charlie og Lola er et søskenpar, hvor Charlie er lu og Lola litt rar. Stiger på plass der. Det smaker godt med tomater. Ja, så lenge det ikke blir rot og kaos og tull og tutt. Nei, altså, her er det så mye rot og spent og... For det barn TV trenger er rap og rim. Jau, jau, ja, jara, hopp, sånn, hei. Kaos og knøtte og dobbeltgnist. Robotgjengen kommer sikkert og visst. I dag skal skremmeren prøve å få til en labyrint. Det er mye kan skje. Det kan det, det kan det. Hopp. Ja. Åh, jeg lurer så veldig på hva skremmeren holder på med der inne. Er den ferdig nå, strekken? Ja da, den ja. Ro deg ned da, støyen. Den er helt ferdig. Dere kan få lov til å prøve den nå. Åh, dette blir så gøy. Kommer ikke du også, strekken? Nei, takk, Knutte. Du skjønner, det er egentlig ikke helt min greie. Velkommen, kjære venner. Velkommen til fantastiske skremmerens fantastiske labyrint. Oh, labyrint? Det ligner på et puslespill. Du må finne veien til midten og så tilbake igjen. Kan jeg få prøve først, skremmeren? Vær så snill. Selvfølgelig, støyeren. Jeg erklærer den fantastiske labyrinten min for åpnet. Er ikke dette gøy? Hurra! Dette går veldig bra. Må nærme midten jeg nå. Åh, feil! Ja vel, prøv igjen. Nei. Nei, åh. Hvor er jeg? Skremmeren! Er du der, skremmeren? Altid til tjeneste, støyeren. Hvordan går det? Dårlig! Jeg går jo bare rundt i ring. Jeg vet ikke hvor jeg skal gå lenger. Hjelp, skremmeren! Hjelp! Hjelp! Å nei! Hva skal vi gjøre nå? Ikke vær redd, Røsten. Strekken var så snill og lage en modell av labyrinten, så jeg kan lose andre ut av den. Ikke få panikk! Vi trenger bare å se litt på denne. Kaos! Hva har du gjort med modellen min? Hvordan skal jeg få reddet støyen nå? Hva er det som skjer? Skynd deg litt, skremmeren! Hjelp! Åh, hjelpe meg! Ta det rolig, støyeren. Jeg kommer inn og henter deg. Gi lyd, støyeren. Ikke så høyt. Jeg skal bare høre hvor du er. Ja vel. Ok. Nå er jeg rett ved siden av deg, støyeren. Ja, jeg kan høre deg. Prøv å komme hit over.
gæren. Veien stopper jo her. Ikke min! Jeg går og går. Å, Knøtten, du er geni! Jeg er på vei ut! Det er kjempefint, Støyjern. Godt gjort. Men hvordan kommer jeg meg ut? Støyjern, velkommen tilbake. Hallo der ute. Gjett hvem som har gått seg vill nå. Bare ta det rolig. Jeg skal nok hjelpe deg ut. Det tror jeg ikke noe på. Faktisk så har jeg fått en idé, Skremmeren. Jeg er snart tilbake. Bare gå tilbake samme vei som du kom, Knøtte. Hvordan går det der inne? Det kunne ha gått bedre, Støyjern. Faktisk så har jeg gått meg helt fullstendig vill. Å nei! Ta det rolig, Knøtte. Jeg er straks hos deg. Skal du gå i nærrusten? Ja, jeg skal trekke denne strengen bak meg. Og når jeg har funnet Knøtte, følger vi strengen ut igjen. Supert! Så klokt du er. Hei! Ups! Kaos! Kaos! Kom her! Skremmeren! Hjelp! Jeg mistet strengen! Hva nå? Det er bare én ting å gjøre. Jeg må klatre opp på veggen, sånn at jeg kan forklare den veien ut. Opp sånn! Så ydmykende. Vil du hjelpe meg, Støyjern? Selvsagt, Skremmeren! Mange tusen takk for det. Nei! Alt klart! Nei! Hvordan skal jeg komme ut? Så klart! Robotfuglene kan jo se alt der oppifra. Støyjern, er du der? Ja, Knøtte, men jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Men det gjør jeg. Gå og finn strekken og be ham komme hit, ok? Ja vel, Knøtte, jeg skal være snar. Hallo? Det var godt gjort, Rusten. Andre veien. Fint, fint, rett frem nå. Ja! Rusten! Jeg er ute! Hurra! Hurra! Sorg, ensomhet og smerte. Jøye meg. Streken, gamle venn. Kom igjen. Gå den andre veien. Fint. Trenger du hjelp, Knøtte? Hallo, Streken. Ja, er det hit over? Det er riktig, ja. Rett frem. Fantastisk. Labyrinten var ikke lett. Vi motet oss bort i et sett. Vi gikk helt i ring og skjønte ingenting. Vi gikk oss helt vild rett og slett. Men vår venn, strekken er kjempelang. Han strakte hals og hjalp oss i gang. Til ære for ham tar vi denne sang. Den er min, Skremmeren. Så vi kom oss ut, bare se. Og strekken får ære for det. Jeg strekker for ære for deg! Jøye meg! Nå vet jeg hvorfor en labyrint ikke er noe for deg, Strekken. Det er fordi du er så høy, ikke sant? Riktig, Knøtte. Det er alt for enkelt å finne veien ut. Se der, Skremmeren. Kaos og jeg har satt modellen din sammen igjen. Og Kaos har lovet å passe godt på den. Ikke sant, Kaos?
Nå kan jeg virkelig redde mange små roboter ut. Hvem vil forsøke? Oi, oi, oi! Hold deg en gang inn! For en iver! Ja! Jara! Hei! Todido! Hei! Ja! Nå er barne-TV slutt, men ikke vel leide, eller snutt før i mørko. Er vi her igjen? Det er da, Feru. Ha det bra, min venn! Ha det gøtt, ja! Ja, ja, vaktmester. Barne-TV er slutt, men barnetimen begynner nå. Ja, hva er det som skjer der, da? Jo, der skal vi blant annet avsløre hvem som prater i den nye tegnefilmen om Charlie og Lola. Ja, ja, da får du dra til barnetimen. Og så får jeg rydde, ja. Ha det gøtt.